Ja, da var endelig fredagen igjen, folkens. Her kommer fredagsvitsen. For denne karen som kommer inn i en bar med en pistol i hånda og roper: «Dette er en pistol med 7 patroner i magasinet og 1 i kammeret, og nå vil jeg vite hvem som har vært på kjæringa mi!» Da smalt det fra en bakerst i lokalet: «Du trenger mer ammunisjon!»